Jeg synes vi spilte utrolig bra i begynnelsen av kampen, og vi ledet med en del poeng. Men så tok vi imot oss igjen, og det ble mye jevnere. Vi var oppe med 6 til pause, og etter pause da hadde de et run der de ledet med noen poeng. Jeg synes vi kjempet utrolig bra på slutten av kampen, når vi klarte å spille vårt spill og løpe, og da vant vi til slutt med 14 poeng. De gangene vi spiller vårt spill, og klarer å pushe ball opp og sentre for alle med i spillet, det er da vi spiller best, og da skårte vi mest poeng. Og nå er det utrolig jevnt i toppen av tabellen, så da får vi bare fortsette å jobbe, så håper vi på det beste.